snobben! Hej allesammen! Det är en ny söndag. Det är en ny YouTube-söndag. Och vi ska ju... Motivation, Dennis. Lite mer tryck nu. Hej allesammen! Hej allesammen! Och välkommen till en ny YouTube-episod med... Kristin! Och Dennis! Detta var tryck. Vi fick extremt många positiva tillbakemeldingar på vår första Paradise React video. Yes. Vi var ju såklart helt begeistrade för att laga den videon, för det är ufattligt klent att se tillbaka på det som skedde för faktiskt 6 år sedan. Men i och med att det har varit så god respons, så må vi bara fortsätta då. Så nu ska vi faktiskt gå igenom alla episoderna vi har varit med. Idag är det episode 2. Som står for tur. Og jeg gruer meg, for hvis jeg ikke tar helt feil, så er dette her mitt portrett som blir vist i denne episoden. Jeg er ganske vill og gøy. Oh my god, hvis du sier, hvis jeg hører du sier det, så går jeg og legger meg. Hvis du sier seriøst det, så går jeg og legger meg. Når vi begynner å grafse ned bokset med meg, så skjer det fort ting. Tenk at de slo alle rekorder, hæ? Iselin og Are, de var de første i historien som hadde sex. Første kveld på Paradise. Way to go, man! Allerede i kveld skal du få splitte et par. Første jeg tenkte når Andreas åpnet brevet, var at han kom til å splitte meg og Eline. Are! Iselin! Gjeldsvig! Dere vet det at denne her er vignetten vi skulle spille inn, sant? Mhm. Jeg vet ikke om jeg sa det i forrige Paradise React-video, men der ville de jo at jeg skulle kaste på håret, det gjorde jeg jo dessverre. Åh, Gud, det er så kleint. Men de ville også at jeg skulle komme krypende opp fra havet. Ser du for deg det? Meg, av alle mennesker, krype opp på stranden. Nei. Jeg fikk heldigvis produksjonen med på at det bare ble kastet på håret, og at jeg skulle få slippe å krype. Var du forelsket etter en natt? Nei. Du sa jo det! Jeg sa jo nei da. Men jo da. Skal jeg så skjøle deg? Fortell nå til våre fantastiske seere akkurat hva du følte for meg på dag 2 på hotellet. Hvorfor griner du? Hvorfor griner du? Fortell hva du følte. Du er jo rør. Nei. Fortell hva du følte for meg. Du var kul. Var jeg kul? Ja. Du digger Gjeldsvig. Ja, du var fede. Var jeg fede dama? Hva var det som gjorde at jeg var så fede dama da? Hva var det? Så skil meg! Jeg har den beste partneren her nede også. Oi, ja, du er den beste partneren! Jeg har ikke satt den lenge, og jeg... I love him. Han er fantastisk. Dette blir bra. Kristin, 25 år, fra Bergen. Jobber som selger. Nei! Jeg elsker en god fest. Og Paradise Hotel kommer til meg til tidenes beste. Nei! Jeg fikk! Nei! Jeg tror jeg kommer til å få ganske god kontakt med guttene. Nei, kom på! Kom på! Kom på! Spesielt i Texaco, og en gang ble jeg i dag litt å snekke på, så jeg vil løpe. Nei! Nei! Det var vår. Det var vår. Rip in peace. Rip in peace. Døve. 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 Jeg kan være ganske galt på følelsen.
fylla, spesielt i taxikø. Nei, hjelp meg! Og en gang ble jeg utestengt fra 7-Eleven. Oh my god! Altså, dette her er jo 6 år siden, og for 6 år siden var jeg ganske crazy. Du var ganske vill og gal. Ekstra i taxikøen. Og da til du ble utestengt av 7-Eleven. Jeg har jobbet som sånn valg, som er taxivakt flere ganger. Jeg har bare tatt på meg rollen for å på en måte få folk hjem. Du reiser faen ikke alene i taxi! Sant? Når du står verdens lengste taxikø, det kunne én som går inn i bilen, så kom jeg ikke hjemme. Nå samler vi alle! Fyll opp bilene, folkens! Vi skal ikke se en bil kjøre her med én person! Wow. Ok. Jeg vet ikke om jeg orker å se meg. Hva er det? It's on, baby. It's on, baby! Nei! It's on? Hva er on? Shhh! Andreas er ute av solen der. Fy faen, sløy. Stakker. Faen, han var fortvilet i går, altså. Ja. Må jeg hamne faen deg på solen? Shit. Ja, det var veldig synd. Jeg synes det er veldig kjipt egentlig at Andreas er på solo. Og jeg har nå tydeligvis best buddy med min partner da. At Andreas må inn igjen, det må han helt soleklart. Ja, det er fantastisk å gjøre. Ja, han er jo helt topp. Gratulerer med ny sideskilje. Det er jævlig viktig for meg. Så er det fordi vi er jævlig sterke begge to. Vi har blitt så kompisene at hvis vi holder sammen, så kan vi nå langt i det. Kan du vise denne dance-moven? Dennis hadde en egen move. Og han elsket jo Chris Brown. Kan du vise? Vis denne armbevegelsen din. Vis denne armbevegelsen din. Ah! Kan komme og gjøre det her. Det må på solo, det er dritselig. Det har jeg ikke holdt med. Og eneste jeg gjør er å snakke med en gresshoppe som jeg har kalt Frode, som er i dusjen min. Ja. Nei, men du, dette kan bli det. Sykt bra. Du sier alltid det. Ja, ja. Men det, det. Iselin. Ja? Har du kysset meg av henne nå? Nei. Hva sa du? Har du kysset meg av henne nå? Nei. Nei. Nei? Har du ikke det? Hæ? Ingen kommentar. Oi, oi. Nå vil du ha hva faen er det jeg ikke har fått med meg nå. Hæ? Det har ikke skjedd. Hva er det du gjør for da? Nei, jeg snakker med Iselin. Ja, men det har ikke skjedd noe, liksom. Herregud, jeg gjør ikke sånn. Nei, jeg har ikke sagt det. Det er noe sånn, jeg er ikke som Kristin hele tiden, jeg. Ja. Are og Iselin som par, det er jo som Barbie og Ken. De er jo helt like. Jeg elsker det. Jeg elsker å tulle litt med dem og... Nei, de er fantastiske fornøyelse. Se på deg selv. Han er litt penere, jeg synes ikke det. Hæ? Han er en pene gutt. Ja. Hva? Takk. Arne. Hallo, du er veldig sånn, pekk i en dag. Hallo. Sex på hotell og sånn, det er ikke noe kult her. Jeg snakker ikke til deg. Altså, jeg sier... Det er tynt litt, ja. Men det var jo veldig gøy med Iselin og Are, og de holdt det jo. Prøvde i hvert fall å holde det hemmelig. Eller, det vil si, Iselin trodde ikke at noen visste det. Men dere visste det jo. Alle gutter. Så dette var jo litt vittig. Alle visste det. Hæ? Herregud, altså. Og det er alle dere, og du da. Stakka. Se, Are! Åh, de var en fin duo, yeah. De to. Ok, gå. Jeg likte de. Har du lyst til å komme og fitte meg? Det er veldig lyst til. Men, hvorfor tror du egentlig Aline holdt Bjørnar ikke der? Det var løye. I skoene! Hørte du? Det er så vittig. Herregud. Altså, tror du det er noe... Var det noe du kunne gjort annerledes, eller? Fått Alina til å velge deg i stedet? Jeg kunne sikkert solgt meg en litt bedre, men jeg feilet ganske mye der, så da ble det som det ble. Are, hvordan har første natt med Iselin vært? Nei, jeg har vært i koselig, jeg. Det er ikke noe klein stemning mellom deg i det hele tatt, liksom? Nei, ikke ja. Andreas, du har valgt å stelle deg bak Alina. Bjørnar, da kan du komme til meg. Da Andreas skulle velge, så visste jeg egentlig at han hadde vondt av Alina. Han ville jo være prom med Alina.
Andreas, hvorfor valgte du Alina? Det var jo mest på grunn av gruppa. Skal jeg være helt ærlig? Altid på Paradise så snakker folk om denne gruppa. Gruppa. Ikke sånn gruppe. Gruppe. Skal jeg være helt ærlig? Ja. Takk. Den har den sykt irriterende. Skal jeg være helt ærlig? Ja. Har speiling på hva de mener med gruppe. Har ingen anelse, vet du? Jo. Hvem er gruppa? Det er meg og deg og Alina, og vi lagt jo i gruppa. Ja, det er veldig mange, typ på årets sesonger da, fjorårets, ja. Så er det sånn her gruppen, så er plutselig gruppen bare alle. Skjønner du hva med det? Ja, men det er ikke alle. Nei. Det er kanskje en liten del av noen personer tog. Så det er gruppa? Det er gruppen. Jeg har det veldig bra, egentlig. Selvfølgelig er jeg bare usikker på hva som kan skje videre. Men... ja, jeg vet ikke egentlig, for jeg føler at alle de andre har fått veldig bra partnere. Stopp, ja. Skål for alle, skål for alle, skål for alle, skål for Bjørnar, skål for Andreas og Bjørnar. Hva sa jeg? Skål for. Jeg vet ikke, du bare mumler, du skal ikke snakke mye, jeg kjenner ikke meg på det egentlig. Alle de tingene jeg skulle bare skåle for da, skål for alle, skål for Bjørnar, skål for Andreas, skål for kresshoppen på hjørnet, skål for Frode, skål for... Skål for Frode. Skål for everybody! Se. Dennis og Kristin, de er jo jævlig sterke. Ja. Og jeg og Dennis er der, altså. Og du og Kristin, er ikke dere veldig gode venner? Ja, vi er det. Ja, jeg skjønner hva du mener, men jeg må liksom... Jeg håper virkelig du mener det du sier. Ja, altså... At ikke det er sånn en jente kommer inn, du bare... Ja, det kommer du til å merke. Så langt synes jeg at jeg og Andreas passer veldig fint som to lagspillere. Dette her var jo lagspillerne våre, Andreas og Alina. Ja. I starten så var det faktisk vi som spilte. Nå var jo vi sånn generelt sett veldig lite opptatt av taktikk. Vi hadde ikke mye... Det var bare faktisk. I begynnelsen der, det var bare begynnelsen der. Det var bare for å på en måte samle ja. En klan. Jeg hadde blitt så glad i Andreas før jeg sjekket inn. Ja. Vi var jo kompiser. De var jo gode kompiser. Så de ville jo bare henge sammen. Ja, og da... Så det er derfor vi spilte jævlig mye akkurat den første, men Andreas var jo en danger zone. Danger zone! Danger zone! Men det var jo veldig fint, for det er jo poenget der inne, at du har på en måte i hvert fall en partner, og kanskje et par man kan spille med da. Men utover det så var det veldig lite taktikkeri ut og gikk, i hvert fall egentlig gjennom hele vår sesong. Det var så lite taktikk. Jeg husker, etter uke tre, så bare ga fullstendig faen. Da var det bare... Jeg gikk ikke. Da var alt... Jeg kan ikke tenke på det. Jeg ble så stresset. Jeg fikk så vondt i hjertet. Da skulle vi bare kose oss. Bare kose oss. Bare kos. Jeg liker det så jævlig. Chris. Chris. Der skålte jeg med tequila. And now we're partying! It's a dance-off! Og for alle som lurer, når vi danser, som er ganske sjelden, det er jo rett og slett fordi at vi får jo ikke musikk når vi har en fest der inne. Bortsett fra innimellom, for det er jo klart at du hører jo ikke noe som helst av det vi sier når musikken kommer på. Så regelen var jo sånn at, ok, nå holder alle kjeft, nå kommer det en låt. Så da måtte du være stille, og alle bare, vi var jo så underernært på musikk. Så alle oppe på dansegulvet var bare, dance off. Veldig, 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 veldig gøy. Som flere single skal du på date. Du skal ta med en jenta som du føler passer deg best, god fornøyelse. Nå har jeg vært på solo, og selvfølgelig, jeg følte jo det at jeg fikk litt makt her inne, og det digget meg egentlig. Ok. Det var ikke det da. Jeg ble litt overrasket over at jeg ikke skulle bo med Camilla. Men du har jo skrivet til meg, synes du plutselig bestemmer på at du ikke var barna mine i. Ok, hvem er det som tar initiativ i det da, dere? Det er du. Det er ikke det jeg har hørt. For å se enda mer Paradise, gå inn til den flere tida igjen. All right, okay. Da vet vi hva neste episode gjør ut på. Det er noe som skjer da. Jeg husker det. Det er noe som skjer. Jeg husker det var jævlig kjipt.
Ok, folkens. Dette her var episode 2. Jeg trodde vi egentlig skulle bli splittet i dag i denne episoden, men det skjer ikke før. Kanskje episode 3, hvem vet? Alle vet jo hva som skjer. Men uansett, nå begynner vi altså å bli godt kjent med hverandre. Vi begynner å få en gruppe vi ønsker å spille med der inne. Jeg har begynt å shotte tequila. Wow! Wow! Slutt med det, da. Ok, folkens, det var det vi hadde for i dag. Jeg håper dere synes det er gøy at vi ser på gamle Paradise Hotel-episoder. Vi synes det er ganske weird, for å være helt ærlig. Gi en lite peace-tegn opp, sant? Hvis du synes det her fortsatt er show. Det har vært så gøy, så er det klart å få en sånn peace-tegn i stedet for tommel. Da må dere ha en fantastisk søndag, så sees vi igjen veldig snart! Vi er glad i dere! Goodbye! Get out! Get out! Si ha det! Ha det! Ha det!